Hei, jeg heter Josefine Intelhus. Jeg 18 år og kommer fra Bærum. Jeg spiller håndball og går på NTG. Det beste jeg har oppnådd hittil opprykk fra 1. divisjon til Grunnligaen, eller Eliteserien, med Stabæk Elite. Forbildet mitt Nora Mørk, fordi hun har en utrolig sterk mentalitet og har kommet tilbake fra mange skader. Min heiagjeng mamma og pappa og familie og venner, fordi de offrer mye for meg og alltid med på kamp og heier og gir meg gode råd. Mine mål for fremtiden å spille på landslaget senior og bli så god som mulig.